We're the growing local. For me, I say, it's quite interesting to come to Finnsnes because of 49 år siden så spilte jeg til T-dans på det samme hotellet som står der. Masse hummerbinder. Ja, med Brune så spilte vi også på, jeg lurer på om det heter for Finnfjordbåten Landsgymnas. Spilte vi også mange ganger. Så, koselig, trivelig å komme tilbake til dere. Den neste sangen trodde jeg skulle bli en veldig, veldig fin julesang. Det skar seg noe å synge. Men det ble en julesang, og det ble så... Nå går han og går rundt juletreet og sønger, det tviler jeg på. Her kommer 24-12. Sist med dal i grådighetens år.